nytta under betingelser som vi har, og betingelsen som vi hadde I dette tilfellet var budsjettligninga. Så summa summarum, vi hadde to metoder vi har lært om. Hjørneløsningsmetoden, tangeringsmetoden. Og bare et par kommentarer på det sistnevnte metode. Hvis alle slår opp på side 134. Det bare litt sånn tekniske termer. Variabler og parametre. Det ser at det her budsjettligninga, og da spør jeg spørsmålet, hva det som variablene I den ligninga der? I den ligninga her nå, hva det som variablene? X og Y, ja, det helt riktig. Så variablene her, det X og Y, mens PX og PY, det bare konstanter. Det kalles også koeffisienter I en del sammenhenger, men I forbindelse med budsjettligninger og også andre, så bruker jeg også koeffisientene og kalles for parametre. Og det konstantene som bare, det konstante verdier som ikke varierer da, som konstant. Det ene var 10 kroner literen I bensin, og det andre var 40 kroner per pølsemeny. Og det skal være begrenset av en tredje parameter, som M. Så, hvis vi skal tolke disse ligningene her nå, så ser vi det her. At hvis vi skal tolke det her nå, M del på PY, hvis vi skal tolke dette, hva det betyr I det virkelige liv. Og da kan vi ta og slå opp på den figuren her. For at M del på PY, det var jo dette her, som står på venstre side her, altså M del på PY, det 1200 kroner del på 40 som 30. Og hva det som 30? Hva det betyr I det virkelige liv, hvis vi skal gi økonomisk tolkning av det? For den der ligningen her, budsjettligningen, den røde, den jo på den formen her, AX pluss B, altså en linjær ligning, der B konstant og A stigningstallet. Men hva 30 for noe? Hva denne? Nei, det ikke stigningstallet. Det B-en, ja. Konstantverdien. Og hva konstantverdien til ligningen vår? For vi hadde da en y-ligning som var m delt på py minus p x delt på py gange x. Og så setter vi inn tall, så får vi da 30 minus 0,25 gange x. 30, hva det som a og hva som b her? 30, det her vår B, og hva det her da? Det her vår A, og da skal minusen være inkludert, fordi at det jo negativt stigningstall. Så da spør spørsmålet, 30, hva det for noe I det virkelige liv? Det bare et tall, eller betyr det noe? Hva det punktet her? Det riktig. Det dersom vi bestemmer med for å ha 0 liter bensin. For her lov å sette x-en lik 0. Da får vi 30 pølsemenyer, og da har jeg brunnet opp alle, hele budsjettet mitt på 1200 kroner på pølser, og da får jeg 30 pølsemenyer den helgen. Og ikke en eneste liter dråpe bensin. Så 30 her, det tallet der, som tilsvarer denne, det betyr noe I det virkelige liv. Så det har tolkningene dette her. Greit. Da går vi videre til parametrisering på side 135. Og det skal dere få lov å lese selv. Derfor så går vi videre til kapittel 3. Derivasjon. Derivasjon.
Ok, ja, da står det på side 142 I kompendiet. Side 142. Hvis vi ikke skal snakke matematikk, man prøver å snakke litt vanlig norsk, skal jeg si, hva den deriverte til en funksjon? Vi kan dele mellom to ting. Det kan være gjennomsnittsderiverte over et intervall, eller en derivert I et punkt. La oss starte med derivert I et punkt. Hva derivert I et punkt på norsk? Ikke teknisk matematisk, men hva det for noe? Jeg tror de hører visking I salen som helt riktig. Hva derivert I et punkt A her? Hva det for noe på norsk? Stigningstallet, ja. Så det her sier noe om den deriverte, det samme som stigningstallet I det punktet, altså om vi treffer en tangent som akkurat tangerer jamfør oppgaven I sted, altså akkurat touche om du vil, så vidt touche grafen, og det stigningstallet som en tilhørende tangentlinja da har, stigningstallet I det punktet. Det sier noe om bratthet, Så det andre favorittordet som jeg har, at stigningstall, det litt sånn uoffisielt da, så det står ikke her, tror jeg, så vi kan skrive det på side 142. Så de som vil kan skrive dette her. Stigningstall, eller en deriverte. Ja, jeg kan skrive sånn heller. Jeg kan skrive sånn deriverte. Deriverte, det det samme som stigningstall, som det samme som mål på bratthet. En deriverte lik stigningstall, lik mål på bratthet. Så stigningstall 0, hva betyr det virkelig liv? Det flatt. Det flatt, ja. Det helt rett. Det helt rett. Hvis vi går opp på side 143, så det definisjonen av den deriverte I teknisk matematisk forstand. Og jeg skal ikke gå gjennom alle detaljene der, men jeg vil at vi skal se litt på den figuren der. For hvis vi nå ønsker å finne gjennomsnittsstigningstallet I dette intervallet, Da lager vi oss en trekant, sånn som vi har gjort før, at vi går så og så langt bortover på x-aksen, og da må vi gå så høyt som dette på y-aksen. Og når vi da beregner, og så kan vi trekke en linje, en rød linje gjennom disse, og da ser vi at det gjennomsnittsstigningstallet. Det gjennomsnittsstigningstallet mellom det punktet der og det punktet der. Men da har jeg et spørsmål. Hvis vi da har et uttrykk for gjennomsnittsstigningstallet I denne trekanten der, når vi har et intervall det vi kaller delta x, hva skal vi gjøre hvis vi ønsker å finne stigningstallet bare I det punktet der, x-en I stedet for gjennomsnittsstigningstallet? Hva må vi gjøre da for å gå fra gjennomsnittet over et intervall til stigningstallet I et punkt? Hva må skje med delta x da? La meg tegne opp den grafen der. I prinsipp. La meg tegne opp den grafen som ser sånn ut. Sånn, her det f av x. Og her det x, sånn som dette. Så har vi en grafe som går sånn, og så har vi n eller anna. Det blir frihåndstegning, altså. Der. Der gjennomsnittet. Sånn, så har vi x der, og så har vi x pluss delta x der. Det betyr at det intervallet her, denne avstanden der, kaller vi delta x. Hvis vi nå tegner en ny figur som ser sånn ut,
f av x her, og så prøver jeg å tegne samme grafen. Og så tar vi et punkt der, og så tar vi en mye mindre. X der. Og denne avstanden der kaller vi da delta x. Altså denne der nå. Da ser vi at gjennomsnittet har blitt mye mindre. Og da det nesten sånn at hvis vi lager det enda mindre, da får vi stigningstallet ikke bare i det pittelille intervallet der, og hvis vi tar det ekstremt lite, så får vi stigningstallet bare i det punktet. Slik at når det står rent teknisk her, oi sånn, når det står rent teknisk her at den x-intervallet her, lim, delta x går mot 0, hva tror dere lim står for? Limit, ja. Kladde litt her i. Lim er like limit. Og det betyr på norsk grense. Og vi skal ta hvilken grense er det vi skal ta? Vi skal ta den grensen når det intervallet her som er litt stort til å få det intervallet der til å ikke bare bli litt mindre, men ekstremt mindre, lite. Slik at vi akkurat kommer på dette punktet. Så når vi snakker om derivert i et punkt, altså vi snakker ikke om den deriverte i et intervall, eller et lite intervall, men et uendelig lite intervall, altså i et punkt. Og når vi snakker om et derivert i et punkt, så er det grenseverdien i den grensa når den trekanten her går mot null. For det er jo egentlig en trekant, ikke sant? Den der er en trekant, og den her er også en trekant. Men den trekanten er fryktelig mye mindre. Så den deriverte i et punkt, det er bare stigningstallet i det punktet. Det betyr når den trekanten blir uendelig liten, eller litt mer presist, når det intervallet delta x går mot null. Da finner vi en deriverte i det aktuelle punktet. Som et mål for stigningstallet eller brattheten i punktet. Så da har vi egentlig sagt det vi sier helt nederst på side 143. Det er da den deriverte en faktisk en grenseverdi. Det er en grenseverdi når den trekanten blir fryktelig liten, slik at vi holder oss bare på det lille punktet. Deriverte altså stigningstallet til tangenten. Og dersom grenseverdien eksisterer i punktet, så eksisterer også den deriverte i punktet. Og her er tolkninga, det sier noe om hvor raskt funksjonen endrer seg i punktet, eller et mål på bratthet, sånn som jeg har sagt. La oss se på en funksjon der. Dette er en funksjon a gange x igjen til.
Der n kan være hva som helst. Det kan være 1, 2, 3, 4, whatever. N et heltall. Eller kan faktisk være et reelt tall. Og la oss se på den der. Hvis vi skal finne en deriverte til denne funksjonen, hva gjør vi da I prinsipp? Det litt teknisk, så vi skal ikke gjøre alle detaljene. Men hva gjør vi I prinsipp? Vi ønsker å finne stigningstallet til denne funksjonen. Vi ønsker å finne en deriverte, og å si en deriverte, da har vi ofte en sånn strek som dette, så det en derivert av funksjonen. Så da skal vi derivere den her med hensyn på x. Hvordan skal vi I prinsipp finne en deriverte av denne her, bare I prinsipp, når vi vet hva definisjonen av en deriverte Hvordan skal vi gjøre det I prinsipp? Og det her står ikke I kompaniet det jeg skal skrive nå, slik at vi kan skrive det. Hvor har vi litt plass an? Vi kan skrive det her. Og lite plass da. Ja, vi kan skrive det faktisk på side 143. Her har vi kanskje litt plass på side 143 samme definisjon eller helt nederst på side 144 eller her. Vi skal prøve å skrive ikke så veldig mye. Så vi kan faktisk prøve å skrive det der på side 143. Bruk definisjonen. Hvis vi skal finne et uttrykk for noe I tilfellet her, så må vi enten starte med jordas opprinnelse som en definisjon, for hvis vi gjør det, så vi alltid på trygg grunn, eller bruke et velkjent teorem, et velkjent læresetning. Men her bruker vi definisjonen av den deriverte, og den veldig teknisk. Vi skal ikke gjøre detaljene her, men vi skal bare sette inn I prinsipp for å vise I prinsippet hvordan vi gjør det. Når vi har denne funksjonen, f derivert av x, det lik, ifølge denne definisjonen, så det. Grenseverdien når den trekanten blir ufattelig liten av brøkken mellom. Og så setter vi inn da for den her, som a gange x, og da skal vi sette inn her, x pluss delta x I nt, minus a gange x I nt. For det her bare f av x. Så det her lik f av x, og det her lik f av x pluss delta x. Og så skal vi dele på delta x. Det alt vi skal skrive. La oss gjenta dette her. Vi ser på et eksempel på en funksjon, for eksempel den der, a gange x I nt. Vi ønsker å finne brattheten, altså en deriverte, altså stigningstallet, til denne funksjonen. Det vi da gjør, da starter vi på jordas opprinnelse, og jordas opprinnelse definisjonen av stigningstall, definisjonen av en deriverte. Og definisjonen av en deriverte, det jo lik. Funksjonsverdien, med en så liten tilvekst delta x, minus f av x, del på tilveksten delta x. Og så bare putte inn her, den funksjonen vi ser på. Så skriver jeg lik prikk, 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 som betyr, nå gjør vi litt regning, og det hopper vi over her. Og etter litt regning, som vi ikke skal gjøre detaljen her, for det litt teknisk, vi må regne en grenseverdi og sånne ting, og det skal vi ikke bruke så mye tid på her, men da lander vi her. Med andre ord, hvis dere blir stoppet på gata av en elev fra videregående,
og den eleven fra videregående spør, ja, jeg kjenner til den regelen her at den deriverte av den her bare n ganger x I n minus 1. Men hvor kommer den fra? Vi husker regelen, for jeg har kanskje vært borte der I videregående. Men om dere blir stoppet på gata og blir spurt, hvor kommer den ifra? Hvordan vil dere komme frem til den regelen der I prinsipp? Hva vil dere svare da? Hva vil dere svare da? For den regelen her, den her, kanskje litt for stort det der, 250. Som sier at når vi har en f av x der, og så skal vi finne en deriverte, så det bare å sette ned n, og så det n minus 1. Det kjenner vi fra videregående, regner jeg med. Men vi skal se litt på det etterpå. Men hvis de spør, for her, bare skriver det opp, vi skriver bare en pil I sånn som dette her. Og så hopper forbi alle mellomregninger. Vi skriver bare en deriverte av en karen der, det dette her. Punktum. Ok, men hvor kommer det fra? Hvordan, hva det som ligger bak den pila her I prinsipp? Er det noen som vil sette ord på det med egne ord opp med I hand? Hvor kommer det fra? For å bevise eller utlede den regelen her, hvordan starter vi? Bare startpunktet. Når vi har den funksjonen, og vi skal finne en deriverte av den funksjonen, hvor starter vi? I prinsipp. Ja, det riktig at det regelen sier, at det du gjør, du tar den n her, og så setter du ned foran her nå, og så setter du n minus 1. Det regelen sier, det helt rett. Det helt riktig. Og det vi skal kunne, det helt rett. Men, nå spør jeg om noe annet. Vi spør, hvor kommer den der regelen fra? Den regelen som på en måte alle vet. Men hvor kommer den fra? Hva opphavet? Stemmer. Det riktig, og la meg gjenta det hun sa, for det var helt riktig. Så jeg lemte så alle hører det både på video og her. Det du gjør, du tar denne funksjonen her, og så setter du inn I definisjonen, for her skriver def. Og dette her definisjonsligninga av den deriverte. Så vi setter inn da, med den spesielle f-en her nå, så setter vi inn definisjonsligninga, og så setter vi inn det her, a ganger pam pam opphøyd I nt, med et litt sånn tilvekstargument, gange a gange x I nt, for det skal vi trekke fra I henhold til definisjonen, og så dele på tilveksten, og så gjør at den trekanten blir ufattelig liten til slutt. Ta den grenseverdien. Og når vi gjør litt regning her, som vi har hoppet elegant over, for det litt sånn teknisk og sånne ting, da lander vi her etter en 3-4-5 linjers regning. Altså, vi tar utgangspunkt I der vi starter, inn I definisjonen, 3-4-5 linjer med regning, da får vi den regelen, Og det opphavet. Hvis vi går til neste regel, som sier bare at okay, hvis vi har en derivert av en konstant, og så setter vi inn en konstant her, da kan jeg faktisk nesten si med en gang hva det blir da. Hvis vi setter inn en konstant her, en konstant jo bare en konstant, satt inn med tilvekst, ja det jo bare konstant, så det en konstant, minus den der, som også en konstant, delt på delta x. Og hva blir k minus k? Det blir null. Så en derivert lik null. Jep. Det bakgrunnen for at den her kommer. Fordi at da tar vi en konstant, jo bare konstant, så da det ikke mening å snakke om tilvekst. Da blir det bare k minus k delt på delta x, og uansett om delta x stor eller liten, så det k minus k som null. Så bakgrunnen for den øverste regelen der, denne regelen her, at derivert av en konstant, så en derivert lik null, det kommer av at vi bare tar den minus den, som null. Og hva betyr det at en funksjon konstant? Da en
Hvis en funksjon konstant, så går den bare sånn, for eksempel. Hva brattheten her? Null. Den flat. Så med andre ord, den tekniske definisjonen her, den stemmer med intuisjonen, det stemmer med det vi forventer. Og så, når vi har regnet seg reglene her, hvis vi tar, tar en deriverte av en sum, så tar vi bare en deriverte av en ene pluss deriverte av en andre, og den regelen her, den stammer herifra, fra definisjonen. Så har vi en ny regel, som sier det at, vi må ha den enda litt mindre I, for å få alt på et brett. Hvis vi har en funksjon som en konstant gange en annen funksjon, så det bare den g-en der som skal deriveres, og en konstanten der har ikke noen betydning. Så det betyr at hvis vi har f av x, eller k gang g av x, så det bare en konstant som ikke berøres, for den jo bare en konstant, og så skal vi bare derivere en funksjon. En liten detalj som jeg har lyst til å se på sammen med dere. Hvis jeg slår opp på side 143 igjen. Så helt nederst på side 143. Så bruker vi ofte å skrive at den deriverte, så skriver vi bare en sånn strek som dette her. Men for å være kjempetydelig, så bruker vi også av og til å skrive at f av x derivert det samme som df av x dx. Og det det samme, det bare notasjon. Det ene like bra som det andre. Du kan, det smaker behag, og du kan velge. Hvor mange har eller brukt den notasjonen der før? Så kan det altså Leibniz-notasjon. Hvem har hørt og brukt den notasjonen der før? Opp med han. Ikke så veldig mange. Ok. Men hvem har hørt eller brukt den notasjonen der før? Det var bare med en sånn strek oppe der. Det en deriverte. Opp med han. Ja, det var ganske mange flere. Ok. Men det jeg da sier, det da at det her akkurat samme ting når vi kan velge. Men så har jeg et lite spørsmål. Hva tror dere fordelen med å bruke denne notasjonen? Her vi bare helt overtydelige på at vi deriverer den funksjonen der med hensyn på hvilken variabel. X. Så vi skal snart gi et eksempel på det her. Men jeg tror at det blir så teoretisk dette her at vi tror vi ber å gå på eksempel. Så før vi går på noen eksempel, så vil jeg faktisk først ja, ta disse her spesialversjonene her nå. Jeg tror vi skal se litt på dem her. Skal vi se. Hvor mange har hatt deriverte på videregående før? Opp med hans I forså. Ja, det ganske mange, men ikke alle. Ok, la oss se på et eksempel først. Jeg vil bare ta et eksempel på som ikke står I boka. Men det var et veldig eksempel her. 3 ganger x I andre, og så skal vi finne en deriverte med hensyn på x. Og så bruker vi da den øverste regelen. Her nå. Hva en deriverte her? Hvis vi ser her, f av x lik 3 ganger x I andre, hva en deriverte? Ifølge den regelen. Da bruker vi den øverste regelen her. Kanskje vi må gjøre litt større så folk ser. Oi, sånn. Hva den deriverte av 3x I andre? Ja. 6x, ja. Hvordan fant du det? For da får vi 3'eren der skal stå der. Og så? Og hvor kommer 2'eren fra? Ja, for det vi da skal gjøre, I hvert fall min huskeregel, så kan dere lage deres egne, det at den karen der skal først ned dit, 2'eren. For det står jo det at det Nilsen som oppe I skyanarkitet, og sier at den skal ned på bakken.
jekkes ned på bakkenivå, 2, og da blir det x I 2 minus 1. Vi skal trekke fra 1 da, står det her. Og da blir det riktig at 3 ganger 2 6, ganger x I første, og det gidder vi ikke å skrive den første. La oss se på den her. Hva en derivert av f av x? Hva en derivert av f av x lik x? Og så hvilken regel skal vi bruke da? Hva en derivert av f av x, hvis vi bruker regelen? F derivert av x. Hva en derivert av denne? Her står det egentlig en ener. Skal en ener ned, da blir det 1 ganger x opphøyd I n minus 1. Og det det samme som 1 ganger x opphøyd I 0 til. Og hva x opphøyd I 0 til? Det 1. Og hva 1 ganger 1? Jo, det 1. Et annet eksempel. F av x lik 1 over x. Hvordan regner vi ut dette? Ja. Yes, det hovedpoenget her. Jeg skal gjenta det jeg sa, for det tror ikke noen hørte. Det var helt rett. Dette det samme som x opphøyd I minus 1. Husker dere det? For det å ha potensregning her, noe negativt der, det betyr at da flytter vi den karen der ned I kjelleren. Slik at dette og dette akkurat samme tingen. Så når det står minus her, så betyr det at den her skal flyttes ned I kjelleren. Ok, da har vi dette. Og hvorfor vil det hjelpe oss da? For hvis vi nå skal finne f derivert av x av denne, hva gjør vi da? For hva vår n da I dette tilfellet? Hvis vi skriver det her, hva vår n? Det lik. Hva vår m? Minus 1, ja. Og hva vår a I dette tilfellet? X, a eller 0. X, 1 og 0 har vi fått som forslag. X og a, ikke samme ting igjen. Hva vår a? Det som står foran x-en, og hva står foran x-en? 1, ja. Bra. Og da blir det her, og da bruker vi den regelen her, for den kan vi bruke. Det blir a som 1 gange, så flytter vi ned den der som minus 1, og da må vi sette parentes, gange x opphøyd I n minus 1 som minus 1, og skal vi trekke fra n til, da blir det sånn. Og 1 gange minus 1, det jo minus 1, og da... det her lik, og minus 1 minus 1, det 2. Minus x I minus 2. Men minus, det jo samme som putte tingene I kjelleren, og da kan vi skrive lik minus 1 delt på x I andre. Neste eksempel. F av x lik kvadratrota av x. Hva f derivert av x? Hvordan løser vi? Hva første steg? Hva gjør vi? F av x, altså f-en varierer med x, det x-en som er variabelen, og dette funksjonsverdien. Vi skal derivere den av. Finne brattheten, vi skal finne stigningstallet. Hva gjør vi?
Yes, det helt rett, og jeg tror ikke noen hørte det heller, så jeg skal gjenta. Det helt rett at kvadratrot, det bare en overhipp måte, irriterende overhipp måte, så skriver x oppe en halv på. Og da kan vi se, hva vår n i dette tilfellet? Da det en halv, og a-en var det fortsatt lik. En, ja. Så deriverer vi den her da. Da finner vi her at vi skal ta n ned. Så det blir den her, skal på en måte ned. Da blir det en halv gange x opphøyd i en halv minus 1. Og det det samme som en halv gange x opphøyd i en halv minus 1. Det en halv minus 1. Minus en halv. Minus en halv. Ok, så skriver vi om den her da. Ja, det står minus en halv der, men når det minus, da det samme som å putte tingene i kjelleren. Sånn. På grunn av at den minusen der, til denne karen, så betyr det å sette hele dyrene i kjelleren. Ok, men så hvis vi går tilbake igjen da, til denne overhippe måten å skrive opphøyd i en halv på som kvadratrot, så står det jo bare kvadratrot når det er i kjelleren her. Og da blir det her 1 delt på 2 ganger kvadratrot av x. To strek foran, to strek bak. Hvis vi går inn nå på Himmel-X hjemmesiden vår og trykker på video, og så trykker vi ikke på forelesningsvideoen, men på kort video, da ser vi det at alle 200 videoene, det de videoene som, nei, alle 300 videoene, det de som dreier seg om derivasjon og kapittel 3. Så det jeg foreslår da, at dere, hvis dere litt usikre på derivasjon og sånne ting, se kort video 301, 302 og 3 og kanskje 4, så får dere kort versjon av det her repetert. Og etterpå nå, så blir jeg her sammen med hjelpelæreren og hjelper dere med øving 2. Så jeg håper at mange kan bli her da.